Skudeneshavn skole og fritidspark ligger i naturskjønne omgivelser, omkranset av kraftige, over 100 år gamle graner, små utfordrende fjell og innimellom dette sjarmerende koller. Den kjente planteskolen Dr. Jensens Minne, som ble etablert i 1901, er skolens nabo i øst. Planteskolen er et viktig naturområde for skolen, spesielt med henblikk på et stort mangfold av forskjellige tresorter og planter, men ikke minst har den et rikt fugleliv. I nordøst har skolen fått en spennende og kreativ nabo, nemlig Fladaberg barnehage. For øvrig ligger en del eneboliger tett inntil skolen. For 4 år siden fikk skolen et flott nybygg som inneholder 4 klasserom. Dette betyr at skolen arealmessig har en god standard. Skolen ble bygd i 1981 og hadde på det meste litt over 300 elever. Den har 12 klasser og 240 elever. Skudeneshavn skole er best kjent for sitt unike uteområde. Området er på ca. 20 mål og delt opp i 10 forskjellige enheter, arenaer, som ligger fint plassert i terrenget, og alle har sitt helt spesielle særpreg. Tilsammen har de en mangfoldighet av ulike lekestrukturer som gjør skolens aktiviserende uterom helt spesielt og unikt. Utheves må her og nå jungelområdene, Tarzan-jungel, mini-jungel og storjungelen med dekksirkelen. Og turnbassenget med svingstenger, dame- og herreskranke og ringer og trapes satt sammen i sekskantede formasjoner. Kort sagt, dette er et bevegelseseldorado. Skolefritidsparken ble åpnet 10. juni 1999. Den er bygd på førsteamanuensis Asbjørn Flemmen sine pedagogiske og filosofiske tanker om barns lek, noe han i bøkene sine sammenfatter i begrepene ekte lek og spontan idrett. Hans B. Skarseth, ekspedisjonssjef i KUF, fikk æren av å åpne det unike anlegget. Skolefritidsparken ble bygd og utviklet i nært samarbeid med Asbjørn Flemmen, Karmøy kommune og Skudeneshavn skole. Det ble utført svært mye dugnad av foreldre, lærere og elever. Skolen har blitt viden kjent for sitt unike konsept, og skoler og kommuner har kommet for å se. Og mange skoler har bygd tilsvarende anlegg.